Dennis, Dennis! Wow, for en intro! Hvis du er en av de få som faktisk har følt med på denne kanalen, så tenker du sikkert, hva faen er det som skjer nå? For noen dager siden så la jeg ut en video som skulle oppsummere spillåret 2017, og på den videoen så fikk jeg veldig mye hyggelige kommentarer. Sette veldig stor pris på de som har tatt turen for å se på den videoen der. Please, se på den videoen! Jeg har brukt sikkert 1000 timer på den. Men i hvert fall så tenkte jeg at den videoen der skal på en måte markere en slags forandring på kanalen. Fordi at kanalen her har stort sett bestått av Let's Plays, av noen nye og noen gamle spill. Men hovedtanken er alltid vært det. Jeg tenker at folk skal kunne komme tilbake igjen om det er i 2095. Skal det fremdeles være gøy underholdende å se på da? Jeg har ikke hatt lyst til å datere videoene mine. Men på den andre siden så føler jeg at denne kanalen mangler en slags form for, jeg vil ikke si community. Videoene som mangler mer sånn en dialog med publikum. Og så i tillegg så har jeg lyst til å være litt mer dagsaktuell. Det er jo en god del ting som jeg har lyst til å snakke om. Hvis det kommer ut nye spillnyheter for eksempel, hvis det skjer noe spennende i verden. Så derfor så prøver jeg på et nytt format der jeg liksom bare, egentlig bare står og snakker piss. Forhåpentligvis er det underholdende, så kanskje det bare blir veldig, veldig, veldig kjedelig. I hvert fall det jeg har lyst til å snakke om nå er Nintendo. Og Nintendo har jo gjort en veldig stor suksess med Nintendo Switchen sin. Og som den Nintendo-fanboyen er, så tenker jeg at jeg har lyst til å snakke litt om fremtiden til Nintendo da. Og ikke minst hva de har avslørt nå den siste tiden. For med tanke på den suksessen som Nintendo har, så har jo folk sin fantasi bare løpsk. Hva er neste steg? Fordi med et så bra lansering så med Mario og Zelda og nye IPs som ARMS og Mario & Rabbids, Splatoon 2, masse dritbra indie-spill. Altså, jeg har snakket masse om dette her i den videoen som jeg snakket om, så ta for å sjekke den ut hvis du har lyst til det. Kom en sånn kort oppgjørende her, bare. I hvert fall med et sånn et år, så tenker man, hva kan de gjøre i år 2? Gud, de har jo Pokémon, de har Metroid, de har så mye bra som de kan ha på lur. Og Nintendo er jo kjent for å overraske. Så nå i januar så gikk det jo masse rykte om at nå skulle de komme med store avslutninger. Kanskje jeg kom til å pusse opp UI'en til Nintendo Switchen, som er ganske clean nå, men fremdeles mangler en del ting. Vi har ikke Netflix, vi har ikke YouTube på det. E-shoppen er ganske crappy akkurat nå. Vi mangler Virtual Console, så herregud, tenk å ha GameCube on the go, det er det dritfett. Og så plutselig så popper det opp masse bilder på Twitter og sånn, der man kunne se, wow, herregud, Nintendo skal lage et achievement-system, wow, det blir dritkult, det er masse kult. Så nådde det ikke helt opp til forventningene, kanskje. Helt ut av ingenting så kom det en Nintendo Mini Direct. Direct Mini. Mini. Og der var det jo en god del spennende ting. Vi fikk ikke noe Virtual Console, men vi fikk en forhåndstitt på Pokken Tournament DLC-en som skal komme ut. Med Mew og Blastoise, og så ikke minst i den litt nyere Pokémon-en som Euroslash med Mega Shabata. I tillegg så fikk vi se en forhåndstitt på Kirby. Det ser sikkert ganske kjedelig, men kult. Kirby kjenner vi jo til. Og så kanskje verdens beste Zelda-spill. Og så har du Mario Tennis Asshole. Det ser veldig kult ut. Det er jo første gang de har hatt story mode på Mario Tennis siden Game Boy Advance. Jeg har vel egentlig ikke spilt noe særlig mye Mario Tennis siden Game Boy-versjonen, men det husker jeg synes var veldig gøy. Jeg spilte litt av 3DS-spillet, men det var ikke så gøy. Jeg håper at det nye Mario Tennis kommer til å bli kult, og det ser veldig kult ut. Og det virker jo perfekt å ha det med på Nintendo Switchen, der man kan ta av Joy-Consen og spille mot venner. Hvor som helst. Jeg vil helst ha alle spill på Nintendo Switchen. Til og med Dark Souls. Jeg har prøvd å runde gjennom Dark Souls sikkert 4 ganger uten å liksom... Jeg har gitt litt fort opp, kanskje. Men nå som jeg har det med on the go, og siden man har home-knappen, pause-knappen, så kan man faktisk trykke på pause. En annen ting som jeg ikke så komme i det hele tatt var Mario Odyssey DLC. Den var vel gratis, tror jeg. Det er ganske kult med balloon run-stuff. Dette er jo perfekt. Perfekt for speedrunnere. Så dette her virker veldig kult. Jeg føler Mario er perfekt for speedrunning. Bare se på, søk opp Mario 64 speedruns, og det er sykt gøy å se på. Jeg tipper det kommer masse dritkult
ut av dette her. En annen ting som jeg likte veldig godt som skal komme til Switchen er Donkey Kong Tropical Freeze. Ganske vanskelig, men jeg, av en eller annen grunn så har jeg mer tålmodighet på 2D-vanskelige spill enn 3D. Resten av presentasjonen var egentlig bare masse anime shit som ikke jeg så veldig interessert i. Altså, det ser kult ut for all del, men og det var egentlig hele presentasjonen, så jeg ble litt sånn, får vi ikke noen forhåndstitt på ny Yoshi-spillet for eksempel? Egentlig så var jeg aller mest spent på hvordan den nye online-tjenesten til Nintendo skulle være, og det hørte vi ingenting om. De sier fremdeles at det skal ikke være utsatt, men det var rart at vi ikke har hørt om noe enda. Kanskje de prøver å spe det utover litt, og kanskje ikke holde forventningene oppe for mye. Jeg er veldig klar for å bare kaste penger på Nintendo for å kjøpe GameCube-spill på nytt igjen. Altså, selv om jeg har masse GameCube-spill og har 3 GameCube, så har det vært veldig kult å ha det på sitte på bussen og spille. Men så, ut av ingenting, så kom Nintendo med en liten reklamesnutt, og tenkte, hva er dette her for noe? Det hadde jo gått noen rykte på forhånd om at det skulle være en ny opplevelse for barn og folk som føler seg som barn. Så jeg var ganske spent på hva søren er dette her, og jeg skjønner faen ikke hvordan de klarer å gjøre det. De gjør så mye rart! Og det er jo derfor jeg digger dem, men samtidig så er det sånn, skal de selge oss papp? Nintendo-fanboyen i meg tenker liksom, wow, dritfett, man kan bygge shit, og så blir det spillet dødsfett. Akkurat sånn som Rob the Robot og alt det der andre tilleggsbehørskite som de hadde på 80-tallet. Nintendo er jo opprinnelig et leketøysfirma. Typisk Nintendo, og det passer perfekt. Men så er det en annen side av meg som tenker, skal jeg betale 8000? Dette her viser jo at de gir sensorene i kontrollen. Det er ikke noe vanlig sensor som er inne i den der, for det virker jo som det er helt syke ting du kan gjøre med det. Det er jeg liksom usikker på, men kommer det til å være et sånt spill som man bare bygger det opp, og så er det dritkult og prøver det litt, og så når man er ferdig, så er man liksom ferdig med det, og så har man en dritsvær pappeske som man ikke bruker. Altså, jeg har på en måte nok skit. Frykten min er at det skal bli litt sånn som One to Switch, at det er en dritkul gimmick, men så blir man veldig fort lei av det. Men det er veldig morsomt at de kaller det for Toy-Con. Mest sannsynlig så kommer de jo til å komme med Toy-Con 3-pakke og 4-pakke, altså nyere pakke. Som kid så er det sikkert rommet mitt bare vært fullt av sånne pappeting. Samme med Amiibo, som du sikkert skjønner så har jeg litt sånn samlemani, og er sånn, med Amiiboen, jeg har lyst på alle sammen, men det er sånn, det er litt lettere å lagre spill. Sammen med pappeske, jeg ser for meg at det liksom, er $80 for, det virker som et dødskult konsept, men det er bare prisen som jeg ikke helt er med på. Jeg skjønner jo at hvis det er et fullstendig spill, altså softwaren er et fullverdig spill, så kan jeg gå med på det. Og det kom jo ut 20. april. Blazit! Jeg er jo, som sagt, en veldig Nintendo-fanboy, så for min del så er det sånn, jeg på en måte tilgir kanskje Nintendo lettere, og med en gang jeg ser de gjør noe nytt og kult nå, så tenker jeg, wow, det er dritfett, herregud, dette er så sykt typisk Nintendo å gjøre noe sånt. Jeg kan fortsatt få med at dette her kan bli sånn som Wii Sports, at dette her blir liksom den tingen som alle snakker om, for det er såpass sært at jeg kan lett se for meg at mainstream media kan plukke opp dette her, og tenker bare, wow, dette her er så rart at vi har nødt til å snakke om det. Og i tillegg, han ser jo, folk har snakket om, ja, tenk i fremtiden, ja, da sitter alle med store briller foran øynene, og folk ser skikkelig dumme ut når de spiller videospill i fremtiden. Jeg har ikke forventet at folk kommer til å ta svære pappesker rundt seg, og med tråde og drive og spille videospill på den måten der. Vi får se hvordan det blir, det er uansett veldig, veldig spennende. Hva synes du om dette her, hva? Synes du at dette her er bare en billig cash-in fra Nintendo, eller synes du dette her virker som en kul idé? Kommer du til å kjøpe det? Kommer du ikke til å kjøpe det? Har du kids som skal ha det? Er du en kid som skal ha det? Gjerne skriv i kommentarfeltet. Og etter hver av disse typene videoer som dette her, så har jeg lyst til å ha sånn ukas kommentarsegment, bare for å liksom teste om det faktisk er noen som ser på disse videoene. Så denne gangen så tenker jeg at jeg kan gå igjennom bare litt sånn gamle, jeg kan gå igjennom gamle kommentarer, og så kan jeg svare på det. Ikke den. Neste.
Still meg et spørsmål, så skal jeg svare på det i neste. Still meg et spørsmål i kommentarfeltet, så skal jeg svare på det i neste sånn video som dette her. Jeg vet ikke helt hva jeg skal kalle denne serien enda, men...